Oh nei. Om du har ligget under en stein den siste tida, som man for så vidt egentlig burde gjøre nå, så har du kanskje, jeg vet ikke om du har fått med deg det, men det er koronaviruset. Hva er det som foregår? Altså, det er helt krise nå. Skolen er stengt, folk må i karantene. Jeg vet ikke om jeg må være i en karantene, for pappa kom nettopp hjem fra utenlandsk reise. Jeg sitter i bilen, og bak meg her, hvis vi kan se dette, der kommer ferja. Nå skal jeg hente pappa som nå kommer hjem fra utenlandsk reise. Hva gjør jeg nå? Altså, jeg må nesten be han sitte baki. Jeg kan ikke, det her går ikke an. Da må jeg i karantene også, det her har ikke jeg tid til. Har du vasket hendene? Jeg slipper deg ikke inn før, har du vasket hendene? Må jeg være i karantene? For det ene øyeblikket så sier FHI at jeg må være hjemme også, men så sier de at jeg ikke må være hjemme. Så jeg skjønner ingenting. Jeg tenker, det jeg kan si da, er dette kan virke veldig stressende, og det er veldig lett å havne i panikk. Som det ser ut som mange har gjort nå, det må vi unngå. Vi kan ikke hamstre i butikker og sånn. Det er ikke en apokalypse som er i ferd med å skje. Jeg tror folk har misforstått litt, i hvert fall foreløpig. Foreløpig så har ikke det skjedd. Vi må senke skuldrene litt, ta det litt med ro. Det jeg kan si til dere som ser på, meg som influencer har et ansvar med å påvirke dere. Vask hendene for faen. Når du skal hoste, ikke host i hånda, host i albuen, for det er så, du skal ta i dører og håndhils og sånn på folk. Eller nå skal man jo ikke det da, for nå må du holde en meters avstand fra folk. Og det, så bli hjemme. Med mindre du absolutt må gjøre noe. Hvis du er i karantene, så må du bli hjemme uansett. Vask hendene, host i albuen, ta det med ro. Så for å tenke på andre ting da, så tenkte jeg at i dag så skal vi kose oss med en subreddit som heter iBleach. Og det høres ut som, det er noe ganske ille, men det er egentlig veldig fine videoer og bilder av søte dyr for det meste. Egentlig så skal denne subredditen brukes hvis du har for eksempel spilt et skrekkspill, eller vært på nettsider som Voldelig Ole er inne på hele tiden, driver å se på sånne syke ting. Sjekk ut, om der får du se en fin video. Oi, what the fuck? Er det ja, sjekk ut, får du se en fin video der, kids? Nei, ok, ikke vis det, ikke vis det. Ikke gjør det. Hvorfor ser du på sånne dyr? Ja. Dette her har en morbid nysgjerrighet for sånne ting. Ja, men når alle snakker om den, så er det sånn, fuck, jeg vil se hva greier. Ja, ja, vil du vete? Ja. Vi kan illustrere det! Nei, jeg vil ikke! Så skal man ha denne subredditen til, når man er ferdig med det, så skal man liksom roe ned øya, vaske dem litt, rense dem med bleach. Men det er det vi skal tenke på andre ting i denne videoen. Det første vi har her, er en veldig, en hund som er veldig overrasket hver dag. Han ser noe på TV-en, og han er i sjokk. Det var en søt hund. Bare som det er sagt, denne videoen kommer til å være meg som sier mye, oi, det var søt. Men det er greit det. Vi skal kose oss sammen. Tenk litt, som sagt, tenke på andre ting. Åh! Det er det søteste jeg har sett. Se hva snopper. Altså, det er, hun leviterer opp. Det er det voldsomste jeg har sett. Åh, den hunden har sånn støttehund. Åh. Se på den. Ser du? Åh, den er søt! Vent her. Se på den. Klarer du å holde den mens jeg scroller? Hvis du holder den. Du holder den, du? Bra. Nå skal du nyse nå. Se på den hunden der nede. Skikkelig stor vov. Wow. Vi er tilbake. 6 uker gammel. 6 måneder gammel. Se så søt. Se på den pusen. Nei, men. Se på han da. Spiser han pølse? Ja. Se på den der, du. Han så lur ut. Se på den lille der, da.
Det er flekken. Nei. Ikke spis den. Ja, vær forsiktig. Jesus Christ. Det er veldig brutalt. Ja, han kom seg opp. Åh, se på han, ja. Ja. Den vil jeg ha. Akkurat den vil jeg ha. Det er den fineste. Den vil jeg ha. Akkurat den vil jeg ha. Wow. Shit, ass. Han har fart på han her. Oi! Litt av 180. Han var søtt. Nei! Det er Stitch! Fra Lilo og Stitch. Åh. Jeg vil ha en sånn. Oi, det er en sånn der. Se på det trynet der. Det er en sånn der, hva heter dem? Det er en guaca. Guacamole. Det er altså det søteste. De er fra Australia, er det ikke det? Jeg skal til Australia bare på grunn av de her. Det er Timon. Ta litt banan. Åh, nei. Wow. Det er altså det søteste jeg har sett. Jeg vil ha den i stedet. Jeg velger den. På slutten av videoen så må alle dere velge en av de dyra som blir din. Giveaway? Nei. Åh, det er en katt som... Nei! Er det sant? Får katten ultralyd? Oi, den var litt sur den. Eller? Nei. Åja. Se på det greiene der. Ah! En liten luring. Åh! Er det en bever som tar med seg litt ark? Skal han... Hva er planen her? Åja, han skal bygge dam inne. Ja da. Sånn går det. Jeg vil ha en bever også. Kan ikke jeg bare få en bever? Åh, se på den vaskebjørnen. Oh, wow. Litt av rull. Hvor er jeg? Jeg filmer. Hvorfor begynte jeg med denne videoen her? Det stemmer. Korona. Jeg skulle tenke på noe annet. Dette funket ekstremt bra. Jeg anbefaler alle sammen å bare gå inn på den subredditen her og bare se på masse dyr. Det hjelper det. Nå er stressnivået sunket så lavt at det går ikke an. Jeg er så avslappet. Og jeg har drukket kaffe. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Jeg håper dere likte den, selv om det ikke var så veldig innholdsrik. Men jeg kommer tilbake sterkere etter ting har roet seg ned. Jeg tenkte jeg skulle streame litt fremover også, så følg med på det. Igjen, takk for at du så på, og tusen takk til de som følger meg på Patreon, eller er medlem på YouTube-kanalen min. Det setter jeg veldig stor pris på. Det ble veldig mye sånn rart lys her. Det ble nesten litt sånn... Ja, det var veldig rart. Nesten litt flott. Ja, ja. Ser litt rart ut, men det går bra. Ha det! Forresten, eller vet du, ja. Wow.